Hei, så gøy at du viser interesse for kurset mitt. Jeg tenkte å si et par ord om meg selv før vi treffes. Min største lidenskap er det feminine og det maskuline. Polariteter, kjærlighet og forhold. Man kan snakke om besettelse, ikke lidenskap. Det har gått så langt at jeg har faktisk blitt en internasjonal ekspert. Og du kan høre meg på radio i flere land, og jeg blir intervjuet av aviser. Jeg jobber med kvinner jevnlig og har gjort det på en stund. Det å være feminin betyr å være glad i livet. Å akseptere deg for den du er, og ikke være rett å utforske det som er i deg, og ønske velkommen alle dine egenskaper. Det betyr å vite hva du liker å gjøre, og gjøre de tingene som gleder deg mest, fylle livet ditt med det. Det betyr også å leve med letthet, og det betyr å manifestere og trekke til deg ting og mennesker som du vil ha i ditt liv. Livet mitt har ikke alltid sett sånn ut. For noen år siden, rundt åtte år siden, så hadde jeg en sammenbrudd. Og det var da jeg ikke så noe lys i livet, og jeg syntes ikke at det var så kjempegøy å være her. Jeg vil ikke snakke for lenge om det, for det skal være en kort film. Men det som skjedde da, var at jeg ble for det første inspirert til å lete etter andre typer løsninger enn det som folk vanligvis vet om. Og det inspirerte meg til å bli en coach og inspirerende speaker, som jeg er i dag. Jeg ble også veldig såret. Jeg ble veldig såret, og jeg fikk en sånn følelse av at jeg må forsvare meg selv. At jeg må bevise ting. At jeg må vise at jeg har verdi. Jeg ble veldig flink på å oppnå mine mål. Det var få ting som jeg ikke kunne klare. Og etter hvert så har jeg blitt veldig maskulin, uten å vite at det har skjedd. Jeg jobbet med ca. 100 menn for ca. 4 år siden. Jeg var lederen for de, og de pleide å kalle meg for general. Og når du blir kalt for en general, så, og vil være en feminin kvinne, så er det ikke et veldig godt tegn. Men ikke noe galt med det. Det som var saken er at livet mitt følte ikke så, helt så fantastisk for meg da. Jeg var ikke veldig begeistret over alt som skjedde rundt meg. Jeg var trett og sliten. Jeg løp fra et mål til et annet uten å føle noe særlig glede etter at jeg klarte å få ting til. Jeg var på vei til å brenne meg ut på mange måter, og så var jeg veldig enslig. Jeg er en romantisk person og ønsket meg en stor kjærlighet og kunne ikke få en skikkelig date engang. De menn som jeg klarte å trekke til meg var enten av en sånn type energetiske vampyrer som ønsker bare å suge hele energien fra deg, og, ja. Eller av en sånn veldig lite spennende type som og forventer at du skal fikse alt, og at du skal holde spenningen oppe, og at du skal på en måte være mor for dem. De mannfolk som jeg var interessert i, de som jeg syntes var spennende, syntes ikke det om meg. Så siden jeg er en person som utforsker ting og som liker å gå i dybden, jeg er veldig nysgjerrig av natur, så begynte jeg å lete etter svar på spørsmålet hvorfor er det slik, hva er det som skjer.
Jeg ble veldig engasjert i den reisen som jeg kan kalle det for en reise, fordi det var det. Jeg har snakket med veldig mange folk om det feminine, det maskuline og relaterte emner. Og jeg intervjuet, jeg jobbet med de største kjærlighetscoachene, jeg intervjuet tantra-guruer, og jeg intervjuet også pick-up artists, og vi ble faktisk gode venner. For uansett hva man tenker om dem, så må jeg si at de kan ganske mye om kjærlighet og relasjoner. Noen av dem i hvert fall. Jeg klarte å få alle elementene på plass. Det er det som skjedde som følge. Ikke bare har hele livet mitt blitt annerledes, men også klart å finne den store kjærligheten. Det som skjer nå er at jeg har lyst til å kontakte bredere publikum og dele det jeg kan med de som synes at det er noe for dem. Så hvis du er klar for å utforske det feminine, eller invitere den feminine energien i ditt liv, og bli bedre kjent med deg selv, kanskje prøve nye ting, kanskje se på gamle ting på en helt ny måte. Hvis du synes at det kan være spennende og noe for deg, så ønsker jeg deg velkommen på kurset mitt.